først en viktig beskjed fra denne vekas annonsør. Åsen og Øverli er en stor og solid hjørnesteinsbedrift i Sogn og Fjordane med godt over 100 ansatte og omsetning på langt over en halv milliard kroner. Det er en av få entreprenørbedrifter som kan ta opp konkurransen med de store nasjonale og sikre at vi beholder mye av de store byggeprosjektene selv i vår egen region. Ellers har de alltid vært en stor, stor bidragsyter til å støtte opp lokalt innenfor sport, idrett, kultur og lokale aktiviteter. En fantastisk flott bedrift. Og det er fredag igjen, og det er god knall. Og i dag har vi med oss Leifens Lettehaug fra den Austerdalen. Han lurte litt på om han måtte klappe for dette hylet mitt her, men han skal få slippe. Velkommen i studio. Takk. 66 år, så Venke sa da ta livet til. Yrket er byggfag. Stein, stor stein, liten stein, stor mur, og da ble til med litt muskler i fleske. Kom ofte med gravmaskiner på tomta og fulgte huset helt opp til pipehatten. Hende ofte. Interessert i så guttunge leika mye med skøyte, og det har blitt værende i kjela her, med bølkeskulp og motorlyd, da følger han enda. Mye historie langs fjorden er av stor interesse, både for indre og ytre. Tidligere aktiv på fjellet, vekesvis i fjellet, og da ble jeg ofte bra etter 3 dager. Var det en riktig presentasjon av Leifen? Ja, ja. Ja, perfekt. Ja, ja. Jeg har en veldig god magefølelse på at dette skal bli en god sending. Jeg ser for meg, her skal komme ganske mye gode skrøne og historie, og dikt skal vi innom også. Rim. Rim, ok. Naiv og stakkato rim. Ja. Skal vi innom litt, hvor er du voksen opp, og hvor leis og alt dette? Nei, det er strøkent. Det da. Vi kan ta noen historier, siden vi snakket, du nevnte båtskjøyt og båtliv. Ja. Så er det en 3-4 historier ifra, så jeg kan sette sammen om historien fra Brygge, Kaja, Brygge. Ja. Så utifra Masvika, der er det en kaj som heter Brygge, som heter Bendik Brygge. Ja. Og så sier en som bodde der i Masvika når han var gammel, når han sa dette til meg. Han sa det at på dina brygge her, så stod vi ungene her og pissa i kapp, for å se hvem som pissa lengst ut over kjøen. Ja. Og jeg vant, for jeg var eneste guttunge. Ja, det var sikkert lurer å gjøre på brygga. Jeg hadde noen nabojent i gata mine jeg vokste opp, så jeg prøvde å lære deg å stå og tisse inne på do-doen. Ja, okay. Det ble litt mer gris. Ja. Nei, ditt da, jeg. Men selvsagt, han med utover tisse, han kom jo lengst. Det er jo... Jeg kan noe, ikke du kan, jeg kan tisse rett frem. Det er vel noe i da. Ja. Men det finnes jo i dag, det har jo fått seg sånne tøffe rør. Sånn at damene kan stå nå også med sånne plastikrør som jeg setter framfor det. Ja. Det tror jeg det er med seg på teltturer. Ja. Sikkert koser helt. Ja, det er noe for å pisse på boks. Ja. Inne i telt når det er 30 minus ute, så bruker det jo dette her. Det er jo litt godt å slippe å gå ut, kanskje, og dra ned blokka, ja. Ja, men du er vokst opp i Naustdal. Ja. I Framalsvika. Framalsvik, ja. Ja, da. Og der holder du til enda? Nei, bor i Naustdal, men... I sentrum? Ja, så å si sentrum, litt opp i dal. Ja. Ja, da. Ja da. Ja, du har noe skrøne på laget, tror jeg. Ja, men se, vi tar sånne bryggehistorier. Ja. Så kommer jeg på når Ludvikan, ute i Stavang, det var brygge, det var kajdans, bryggedans. Ja, ute av Hoven. Ja da, gamle Ludvikan, han hadde dram og en Trygve. Han fikk greie på at Ludvikan hadde dram, og han var lovd en slurke, men han gikk for nær Ludvikan da, så til slutt så trakk han på føtene til Ludvikan.
Og da sier Lødvigen det at hvis du absolutt vi går i fotsporet mine, så vent nå for faen til jeg har flyttet føttene. Og så, så var det en bryggehistorie til. Ja, ja. Det var et av hele og halve bygder. De hadde nok vært i kaj, og i mange bygder hadde mange kajer, og så var det en hele vong der de liksom bygdefolket ville ha litt mer hevdig være med i samfunnet, så da var de gjerne å få et stopp på kirkeruta, med kystbåten til kirke. Ja. Det var før veien var kommet. Veien gikk fra kaj og mot fjellgarden i alle bygder. Det gikk ikke veien langs med fjorden sånn som nå, før eller i slutten av 60-årene. Ja, ja. Så dette var mens alle kajene bestemte, og fjorden var veien. Så da, for å få et stopp på kirkebåten på hele Vong, så hilt det mye bråk, og så fikk det bestemt at han Johannes, som var kystbåtfører der, han skulle stoppe blømper inn av kaja der i hele Vong og ta på folk. Og han sa da at de to første kirkesøndagene, da var det smikkfulle båter derifra. Ja. Men, sa han, den tredje søndagen, da stod det bare en, og han så ut som han var jagde. Det var bare en enslig unkar på den bygden. Ja. Og så er litt, det har jo med kaj og anløp av båt å gjøre, da, ja. Det er en gammel historie jeg har skrevet ned. Og smien i med sjøen, han server jo båter og alt, og smien i Framarsvika, han heter Johannes. Ja. Så hadde de vært inn til Nævstall og døpt arvingen hans til Hjalmar. Og da var en hellig stund når de kom ut igjen under land i Framarsvika og rodde kirkebåten. Så gikk han Johannes med dopsbarn Hjalmar inn i brakkvatten inn i elva og døpte han til fjordens beste fisker. Det er jo en god historie, men han Hjalmar ble fjordens beste fisker. Ja, jeg ble det. Definitivt. Ja, ja. Og sonen og barnebarn ja. Er nå så barnebarn de snøveste i å finne fisk da. Ja, hva er det fisk gjør da, altså? Nei, det er alt mulig fra bondfisk og som fiskere, eller med fisketenge, liksom? Nei, når du setter båtenutstyr, ja. Da vil jeg se line eller garn, ja. Etter ekolodd på over 200 meter djup, da har du peiling. Ja, ja, ja. Ja, det er klart da. Da må ikke rive deg sånt på nabbene. Så da ja. Ja, men da vender jeg seg til å se hva det er. Ja, ja, ja. Jagger henne. Ja. Ja, nei, det spørste faktisk en slekting av meg. Det, jeg har noen i slekter som har sånn litt større fiskebåt. Ja. Det spørste han ene, så han har vært med i mange år, eller hele livet egentlig på havet, liksom. Men det er noe hvem som helst dere kan, men kjøyere og være kaptein, sånn at dere kan bytte på rollene. Å nei, ja, å nei. Ja, ja, ja. Nei, dette er en helt egen kunst, dette der, å klare å rotere utstyret forbi uten å hekte meg her med. Ja, ja, ja. Det er noen kunst. Så har vi da, det er litt av historien fra et lignende liv, det er mer fritidsliv, noen ungdommer skulle ut i øyene. Og så var det innom Svanøya da, butikken på Svanøya på den tiden der, for en god stund siden, det var et lite rødt hus oppe i Batjen, og der gikk de opp og lurte på om han hadde ferske brød. Ja, sa han, jeg fikk det i måndag, og frauser det i tisdag. Jeg tynte det i går, og i dag er det torsdag, ja, visst faen er det ferske brød. Ja. Alt behøver jo ikke dreie seg om sky og fiske, for jeg kom på noe som jeg sa på en restaurant jeg hadde vært inn og fått en sånn liten klumpe på tallerken med jævla dyre mat, så lite mat i at du må ut på gata og kjøpe hamburger etterpå. Og da spurte kelleren meg om sushien var god, og da sa jeg at sushien hadde vært etende om man hadde vært skikkelig stekt. Ja. Inte Bergen for å ete agn var det som skrev boken ja, for pokken Helge Jonsen makrelen er jo så god, men ikke 10 middager etter noen nei, det er vel to ganger i året, ikke det? Nei, en gang i året stekt og en gang i året kokt som jeg sier nei, men jeg kan ete det flere ganger etter jeg har jeg kan lese et julerim
Ja, ja, få høre. Så før jeg begynner å bla om her. Vi skal vel gjøre noe hele boka? Det var, ja, men det er ikke en hele bok, det er bare noe få sier. Oh, ja, okay. Dette var sånn som jeg fikk så presang rett inn i handa og slapp å tenke ut en jævla setning, så det var mange år at jeg produserte mye, så det er vekkrota og alt mulig, men akkurat dina hukser jeg. Ja. I en stall en juledag brått jeg fann et lite velsignede gudebarn, det er jo stakkato og naivt stilen skal være. Ja. Jakta på meningsløse, den er jo. Ja. Viktig. Ja, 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 ja. I en stall en juldag brått jeg fann et lite velsignede gudbarn. Han var så snill og så grei en gutt, skulle i grunn være stoppet ut. Så vokste han opp, var rabulist og anarkist. Det var de for de drap han kvite krist. De hoppet på han og spikret han fast på en planke livert ifra Jerusalem trillast. Han måtte dø fordi han hadde laget litt vin og berget livet i håret og syndigesvin. Punktum. Men det sånne århundres juledikt. Det sånne trolldoktoren som kom og besøkte han når han var nøyfødd. Ja, det er konge. Det er tre vise menn, var ikke det? Ja, tre på tysk, tre fise menn. Ja. Nå sier de da at det var Røykjels og Myrra, men Røykjels, det var noe hasj og hånd frem. Ja, det er det. Røykjels. Da held jo ikke, vet du. Nei, da. Hasj og holke. Men ser vi inn på dette der, så har vi på merkelig vis laget en religion, da. Ja. Så var det en galling ute på Ajoj. Og nå var det onkel min som kjente til dette da, han ferierte en del der ute, vi får rundt med en kajak. En gammel kjæring så sa det til en praktiserende hedning, drakk og herja, at du kommer jo aldri, du blir jo ikke frelst, du kommer jo aldri i himmelen hvis du holder på sånn som dette er. Nei, det er for sent, sa han. Nei, det blir aldri for sent, sa hun kjæringa. Vår herre, han tilgir deg, uansett og alltid. Da venter jeg en stund tid, så. Ja, nei. Kan jeg ta en litt sånn historisk og krysse alle interesser? Det var, ja, det var noen fyre tider du kunne tøyse med homo og alt dette der. Ja. Uten å være fob. Ja. Det var noen som skulle hente en. Det var også ute på en holme ute i havet. Ja. Når jeg skulle hente en kamerat, så visst nok til en fest, så kom ikke det ut folk, så da var det borte og så en kjøkkenglas, så da krev på han rundt og vasket kjøkkengulvet til mora si. Ja. Og gubben som så en, han kvap jo jævlig, for dette var jo sikkert at når han balt med sånt, så måtte han jo være homo. Ja, ja. Og de analyserte dette der, og bare så vidt jeg tårde han med på festen. Så til slutt kom det en sjømann hjem, som hadde vært ute i verden. Han sa at det, han hadde vært i London, han hadde sett at det var sånn de var. Det ble tydelig. Siden vi snakket om kjønn, så kan vi gå over på dyr litt. Ja. Ja, kjør på. Det var en bond ute i fjorda som hadde dyrlege. Ja. Og så naboen hadde dyrlege på samme ærende. Og ringde over om de kunne spleise på dyrlegeregninger. Ja. Da gikk jo ikke for dyrlegen, han hadde jo tidobbelt betalt av begge. Så, så spurte han ene. Hva som felte da borte med deg? Nei, det var et lam som hadde pungbrokk. Å, var det dårlig da? Ja, det var så dårlig at tekstilene nådde nesten i mars. Hun tenker jo over det, så er jo ull tekstil. Ja, ja. Ja. Så er det som sagt snart jul. Ja, ja. Og jeg hadde langt kvitt skjegg et år, og så voldsomt nisse ut, rød kjakan, og ja. Hadde jo ikke mye konjakk på førjulstida.
var omtrent lilla i kjakan og langt kvitt skjegg og så helt nisse ut. Kom inn på en butikk, og dette et jaggu, jeg lærte hver gang jeg kom på det. Og da var en liten unge, så er mamma sjå julenissen, ropte han høyt, vet du. Og moran, nei, nei, hysj, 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 du skjønner det ikke nissen, du skjønner det ikke nissen, hold still. Jau, det mamma, det er nissen, jeg helt sikker. Og jeg gikk jo bort og sa jeg var nissen, jeg vet du. Ja. Og jeg lovde han altså alt han ville ha. Største bamsen, modelltog, fly, Nintendo. Og så stakk jeg av. De så meg aldri igjen. Jeg var jo tenkt å si det før jeg gikk, at hvis ikke du får det så skyld på mor din, men jeg tør det ikke. Nei, jeg regner med han gjorde uansett, skal du gjøre. Ja, det gjorde han. Ja, ja. Mamma. Ja. Skrev ikke du, fikk du tak i dette der? Vi snakket jo i forkant om et dikt som kom i avisa. Du åkner så to det var egentlig ikke et dikt, det var en novelle om, om en hest... paring hjemme, så jeg skrev ned og detalj. Ja. Men da kan hende at, du vet, nå var det fredagskveld, og så ble det måndag førmiddag, så ja, ja. Og kanskje truer dette ut av fredag, så er det jo moden for en opplesing, for det mange år siden. Ja, har du det da? Nei, jeg har gitt ifra min siste kopi. Ja, men da skal jeg ta og se om, jeg skal ta høyre med fredag, og så skal vi se om vi kan legge det ut i kommentarfeltet her, eller noe sånt. Og hvis ikke, så er det en trave bort på, i Bjørkedalen, så kan det bokstavelig. Åja, ja. Hvert år. Ja. Han kan da, uten noe. Jeg husker ikke så godt, for det er gjerne enkelte vendinger som kan være litt å ta vare på, så ikke en leser opp etter huk, så det er utvattnet. Ja, ja, ja. För att kryssa, inte bara kön, men historia. Ja. Om vi tar historia från land så släpper vi blad så ofta. Ja, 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 ja. Förr så var ju sjöfolk och anläggsarbetaren, så det hette. Betongmast för exempel, det var ju ett väldigt stort firma. Ja. Ett av de största norska firma så gick konkurs och startade upp igen och bara bytte ett namn i firmanavnet. Ja. Så hette Betonmast inte. Ja. På ett refinansiering så hette det. Var ikke GN med. Nei. Diplomatisk og veldig tidlig ute med dette. Ja, det ble... Og de som jobbet så vi sa på anlegg da, det var mye strømlinje og dammer og Sverg og ja. Oslo og det resten derifra på anlegg. Og de som var ute til kysten, de hadde en økonomi så de kunne dreve en halve kommune, vet du. Ja, ja. Så gikk noe ut på fylle og fant det til det resten ut igjen. Ja, ja. Og da var en som hadde vært på fire bilag og legt seg en buss. Har du? Ja, det var kostet litt, vet du. Og forsorrende gjennom Førdesenteret og skulle oppe ved Gjølstad. Og kom gjennom der, så førde faghandel ennå. Så jeg buste på enda. Ja. Så da stod det en gammel kjæring på busstoppen der, rett ut han da, og skulle jo være med bussen. Og bussjåføren av gammel var han kjørt på en gud og lette opp døra. Og han fikk jo helt panikk, han kaksen som satt inn i der og røkte sigar, vet du, med ølkass i miljøføtene. Så han gikk fram og så ned i trappa, og så rekte han bort en 50-lapp eller en 100-lapp til hokjæringa der, så sa han, legg deg en buss selv. Ja, det var jo en diplomatisk løsning. Da. Ja, men jeg har ikke med noe her antall at det er tilfelle, og utenom det rimer, jeg har det jo ikke tilfelle. Ja. Du snakket om et bryllup du hadde vært i, før vi... Ja, da vi snakket om Kubesh og Gjølløya her i sted. Før vi gikk på luften, så snakket du om det. Ja. Men her er en, ifra fjorden da. Ja. Da var... Doktorskyst i Vevren hver tisdag, og kystbåten kjørte lensmann og prest og alt. Så var det kystbåtføreren han som hadde mest sånne kysser. Ja. Alle der ute vet hvem han er, og navnet er ikke vitsig å skrike ut. Og prestekyst i et bryllup på Vevren. Ja. Og brøggommen han var ifra bygda. Og... Kyskaren satt ned i båten og ventet til presten var ferdig og kom ned. Og han som kjørte kyskbåten, han var forveten da. Ja. Ytterkjørstja, for brugommen visste det ikke enn det var.
brødra var jo hentet, og var jo ikke derifra. Ja. Så han var forveten, og så jeg brøkket om han var kjende, så spurte kjøsportføreren, ja, hva med brødra da? Nei, sa presten, det meste var nok gjort ifra før. Jeg vet ikke om det må forklare. Om de må forklaras. Det var synlige tegn etter bruk. Ja, ja. Absolutt. Det var ikke friareal. Det var ikke friareal. Noe annet om doktor og prest. Ja. Det er faktisk... Ja, det, alt utenom disse dumme rimer jeg har, så er det faktisk, jeg har skilt ut alle vitser, så det er kun dokumentar det jeg har. Ja. Det var en gammel kone, så det er mange masser om de siste 15 år av de lever at de skal dø om en time. Ja. Og da hun var noe syk, og hadde noe bestilt doktor, så hun gjorde nesten daglig. Ja. Eller bestilt presten da. Oh, ja. For å få den siste olje. Ja. Presten ville nok ikke gi olje hver dag, så kom doktoren på rutinekontroll, og ble jo snudd opp ned der, og banka og sleia på, og strekt, og rukka i sammen igjen. Og så vakna hun til da, når doktoren slutta å gnure på. Og spurte folk i huset da, var det presten, sa hun? Nei, det var doktoren. Ja, det var det jeg tykte han var litt hardhentet. Nå tror jeg ikke en prest kunne fare ut sånn, sa han. Undersøke kroppsåpninger og alt. Og så en fin om kjøsportføreren og doktoren. Ja. De hadde trøbbel med humør, så de var ikke snakkende til hverandre. Selv om det var kjøs, så sa ikke... Kjøsbåtføreren et ord, og presten prøvde noe å fiske frem på litt, men kjøsbåtføreren var den så helt lengst ut med stillhet. Så møttes de da på Hørstadbutikken ute i Nævstad en gang. Og der skulle doktoren prøve å mjuke opp stemningen. Og spurte kjøsbåtføreren om han visste hvordan det gikk ute i Ytre. Og da sier kjøsbåtføreren da at jeg har hørt at det var en kjære gutt i fjorda, så klarer du å døde for uten doktorhjelp. Det er ikke alle som makter i dag. Ja. Det innleier ikke et mye mer diskusjon. Nei. Ja, ene måtte ut. Ja, så var jeg nabo til jeg var nabo eller granje da til et bygdahus, grendahus ute i Framåsvika. Det må være livlig, jeg tror. Ja, det var skikkelig bra og hadde fester der på slakte og jakte i om våren da. Ja. Nei, om høsten. På høsten, ja. Da var hun trent fast, og så helst da så ble det feiret mye i bursdag og privatfest, og så legde det der, og bryllup av og til hadde vært. Ja. Så en gang jeg var nå på fest der, så var det jo skikkelig mye saltmat, og åt jo stappmette. Og dette ble jo så rei opp i lag med dram og det som vervet. Ja. Og så hadde jeg nå gitt det. Det var, synes jeg var noe litt overmette på et ettermåltid ut på kvelden, og da skulle jeg liksom proppe dette da, med en slurke Hennessy. Og uten at jeg var kvalm eller noe, så bare slå det rundt og kom opp hjemme en gang, alt. Og jeg var kommet meg ut for hjørnet på kjelleren der, og måtte gi hals nede i graset der. Og morgenen etterpå så vakna jo jeg. Jeg hadde jo ikke hatt gifte igjen i kroppen, så jeg var jo friske som en fugle, vet du.
Og så tenkte jeg, søren, jeg må opp der og se. Rydde vekk der oppkastet før det kommer folk og skal vaske ut. Ja, ja. Det var noe på ettermiddag. Ja. Og jeg kom opp, og der var det ingenting. Jeg så ikke. Da jeg hadde stått, det var ingenting. Jeg visste ikke at det hadde vært. Noen sa det. Gitt ifra seg et gram. Ja. Og det var jo den kaka med saltmat og brennvin. Jeg forstod ingenting. Så stod naboen og røkte bort på verandaen. Og jeg bort og snakket med han. Da sa han da at jeg fattet ikke hva hunden min var så dårlig av i dag. Han får ut i dag tidlig og var for på skogen sitt ulja løgn. Og kom igjen, helt rar. Etterpå da så han leier småskulvin på støvgulvet. Jeg fattet ikke hva det er så plutselig gikk over hunden. Nei, men jeg vet da, sa jeg. Hennes sier saltkjøtt. Ja, ja. Jeg kommer til å få kjeft for at jeg har sagt dette. For slekt og venner. Slekt og venner, de liker ikke sånt. Men vi må jo være innskjøret at promp og bæsj, hvis en er litt barnslig, så er jo da. Jeg tror jeg var veldig engasjert. Ja, det er helt i toppklasse. Ja, promp og bæsj, ja. Og ingenting. Ingen som moro, så visste han har jo på en måte dummer seg skikkelig ut selv. Ja. Det gjør han jo ofte litt sånn festrelatert, tidvis. Ja, her er nok festrelatert. Ja. Det var en 80-åring. Ja. I ytre. Ja. Han skulle feire 80-årsdag. Ja. Så han hadde noen annonser i aviser. Ja. At han startet bursdagsfeiret inne på onsdag og utviket, og presanger kun i kontante penger. Ja, det er helt galt, men. Jeg har jo snakket om fest og promp og bæsje. Da kan jeg ikke nevne navn eller hvor nært vi er beslektet heller. Men nei, det går ikke da. Da får jeg, så, men jeg kan fortelle hva som skjedde da. Ja. Og da var en som kom hjem igjen til jul. Og gikk nå på skolevekket, tror jeg. Og, ja. Og dette var jo helt overstyr ute på fest. Mm. Litt mer eller hva som planen var. Og kom hjem igjen, så klarte han altså å befinne seg i den stillingen uten en tråd på kroppen. Ja. På alle fire på gulvet, og det kom i begge enda. Ja. Midt på soveromsgulvet der. Og mora kommer inn og lukker opp døra, og står og ser på han. Og så tørker han seg bare ut munnen og ser på. Unnskyld, mamma. Det var ikke sånn det skulle bli når jeg kom hjem til jul. Den er grei. Ja, ja. Da er de så låta sprunge nakne hjem, jeg vet om det. Ja, ja. Og så er det enda mer jul. Ja, mer jul må vi ha. Da eier de næreste bygdene her, så skulle en bonde som var nabo til barnehagen, han skulle være julenisse i barnehagen. Ja. Esel Harry stod på bås og fikk være med Gåvesekk og nissen til barnehagen. Ja. Og et knallhøydepunkt til ungene, promp og bæsj, da var noe Esel Harry skjeit på gulvet midt inne i barnehagen. Det er den røva. Det er et høydepunkt for ungene, og jubel. Jubel og fryd mot jul. Men så kommer et flott sitat fra bygda. På vei hjem så treffet jeg på en nabo som ikke nevnte nissen i store frakk og skjegg eller noe. Men Esel Harry var et mysterium. Ja. Og da sier naboen det, en enkel mann. Først trodde det var en hund, så tenkte jeg en hjortekalve, men nå ser jeg noe selvsagt at det er en kamel. Det var direkte sitert, skal være. Ja. Ja, men det var noe godt han fikk det avklart i hvert fall. Det var det nå. Ja. Har du hørt deg måtte ut igjen til Nævstad litt, noe søg? Ja, du... Jeg trodde det var for privat, men så kom jeg på at det er jo 50-60 år gammelt. Og... Men du kjørte noe inn og sjekket at det ikke var kontroll før du får ut igjen. Alle mann døde. Da kan jeg nå lese det opp.
Ja, ja. Det var en man som var dominert, voldsomt dominert av hat. Det var en 2-3 av disse der ute når jeg var guttunge. Og de var gamle allerede da. De hatet intenst og inderlig, og da ga livet. Ja, de fikk et veldig positivt liv av å hate effektivt. Og så er det en da som er forbannet på en gubbe, og så skriver han brev. Gubben har vært i utlandet og studert og kom hjem igjen. Og da skriver han, om mange kopier rundt bygda, sender det til før noe. Det er mange som lurer på om NN har gått på idiotskole, ettersom han bærer seg ad. Det jeg tror er han har innbildt seg når han har sitt etternavn, er han så mye bedre enn andre. Har vel ikke så mye vet, han forstår han ligger en god del under middels når det gjelder intelle. Som en stor gauk har han vært siden han begynte på skolen. Han blev vel ikke bedre, har sikkert arvet domskapen. Kunne han bare fått hatt såpass vet han hadde vasket sig, så det ikke hadde luktet død og skit av ham, slik han forpester de hus han går inn i. Der på tal et par voksne mann skal vaske ham helt over med skrub. Kone får han ikke fattig, trots han har bil. Da har du mye bra for å drive dagene med han. Nei, da har du jaget mye bra. Det er litt jeg tenker må være oppskriften på det lykkelige liv. Ja. Det var en av hovedhaterne ute rundt. Det var en på Hisi av Naustdal sentrum, så var en foregangsmann på hat. Ja. Han var så forbannet på en mann over Udala, som hette Ivar. Mener jeg. Ja. Og på visse dager og tider så syklet han Ivar ned til Naustdal og handlet. Og han mister hat, han hadde en steine litt innenfor tunet sitt, så han måtte dele. Rådde ikke med steinen hele, så han skulle dele den. Ikke skyte han i filebiter, men dele han. Så der hadde han bort ned reit i en liten dynamittladning og lunte. Og så hadde han skrevet Ivar på steinen. Og så kommer Tia. Så kommer Tia når han Ivar skal stå og handle. Og kommer han på sykkel. Og hater han, han roper og skrek så høyt han kunne. Nå skyter jeg deg, Ivar. Det var jo steinen han snakket til seg. Så. Og fyrt av han, Ivar, så syklisten begynner å vinkle og vingle og trodde han var skotten, så han syklet seg i grøfta. Steinen delte seg i to som han skulle. Og det var voldsomt idyllisk for hateren. Han var jo litt for fjamsa om ikke han kjente sår eller noe. Så det var fæl å smelje. Så det var steinen han snakket til. Da kunne ingen si noe annet. Det er jo fantastisk godt planlagt. Ja, ja, ja. Og stygge skrangling bort til grøftene. Stygge skrangling. Ja. Nei, det kan være mye moro med stein i Naustdal. Ja, ja. Ja. Det er jo. Det er et par historier om ølkasse. Kjøpte som regel øl i kassa. Det var 24 små flasker i en kasse. Eller 12 murer, ikke det? Ja, men da ble jeg liksom slutt på sisten. Da var det... Da var det liksom 24 ja, ja. Små pilser eller eksport. Da. Ja, ja. Da var den som kom inn i Tignes-butikken på Vøvring. Og sette en kasse med 23 flasker på disken. Og kassadama sa jeg da at jeg mangler en flaske.
Nej, de köpte 24 igår, sa han. Så jag får pröva med 23 idag. Ja. Och så var det. Så kom Scheivan då på gamle samyrkan i Nösdal och sätta en kassa på dischen där. Och där låg en tobakspack upp på. Och så var det i Mare förbyggda i kristlig käring, så var det mycket förkynnelse och plage. Hon måtte liksom utdypa det då, så istället för att börja skrika över den ölkassen så skulle hon vrej på det och ropte över sig: "Röjker du åge?" Och ja, för att säga det rätt ut, det var mig då i allt, så jag sa det till och att jag röjker kunde dricka, så det var så allt för mycket röjker. Jag skulle köra hon hem igen den dagen. Hon var så förfjamsa och var inte till snackande. Ja. Och en mail hem till hon skulle köra, och det var en rar samtal. Hon var chockert och inte kunde trycka mig med den här ölkassen. Ja, vi var där på Via, så var det sån. Och gick väldigt mycket gammal och ja, och så lite kunde vara lite irriterande fräck av och till. För det var liksom så när kommer skulle sätta upp bilen, skulle köra, så satt då i bilen. Ja. Alltså ja, jag ska bara där. Ja. Och där kom jag en kompis, och det var akkurat när de byggde om vägen på Via. De flyttade ju hela vägen. Ja. Så och då var det ju en trasé från gamla vägen upp på nya vägen. Ja. Och likens längre bort, och det var ju en meter eller två ganska bratt backe där upp och ner. Jag hade tagit över föräldrarna min i sin Peugeot 305. Ja. Så han gick nog betraktligt fortare efter att jag fick hända. Men ja, någon mer än 80-90 grader inte han. Men, ja, men där hade vi nästan, tror jag, i så här när vi ändrade från en vägen till hin. Så hela Peugeoten var ju uppe i lösa luften. Ja. Och hon var, vet inte hur gammal hon var någon gammal. Och hang i det här handtaket över dörren. Och vi ser längs och jag bräckar han och skränsar upp där vi skulle. Och så stoppar han. Alltså, varsågod för turen. Hon klatschar sig något och bara: "Flämma, flämma." Det var släma. Ja, ja. Men sen där så satt hon sig aldrig in i bilen. Ja, ja. Jag prövde det i Ångedalen en gång. Ja. Då satt sig Oliver då, för då var lite irriterat på en, så var lite för sen och kom ombord i bil. Så jag körde liksom på en sån gammaldags matchbox-bane. Att det bröt kanton då. Där låg jag i hela tiden. Jag kunde inte klara svingarna eller något. Jag körde förare eller då. Satt på icke möte bil. Ja. Istället för handskrom så är det ett handtag på dashboardet på en Volvo Amazon. Ja. Och då har Ivan läst. Han var alltid väldigt löjlig när han skulle komma och stilla och möta upp till något itterpå. Ja, ja. Han var rädd för hävn. Han var en man av angst. Han blev det i alla fall. Ja, ja. Lite den turen kanske. Ja. Så har jag ju snackat om lite om båtmiljön. Att må jag tyta om helt det du jagar mig. Ja, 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 det går helt fint. Det var inte alldeles så last bök av dessa då. Båtkararna. Nej. Men det var en som läste en bok från krigen om en som havarerat i Norsjön. Och när du havarerar i Norsjön, när du vet inte vad det är. Att det tar 14 dagar att simma till land, så är det lite flax att du överlever bara med att du blir funnen. Ja, ja. Så då var det ett manskap så sätter sig ombord i en liten livbåt och kippen skulle gå sist ifrån båten, körsakt. Och så blev han så febrilsk där att han kom inte sig ombord i livbåten, så han måtte hoppa på havet och så äntrade livbåten. Ja. Och han förtalade det där då. Han sa det liksom lite där. Han syns det var lite tamt i den här historien där, och så vi spritade upp lite. Så han sa att när skipparen förstod att det gick till helsik allt, så
Så jag kom fram på bögen och så hoppade han så långt ut över Norsjön som han kom. Så de ska simma i 14 dagar så hjälper de med en tomme. Då var det en viss, dauer då, visst du? Ja, fy fakast. Ja, då var det. Uansett om du hade livbåt, för då är jag så flaxat att du blev funnit, vet du. Dette jeg leste, eller leste, jeg så en dokumentar på NRK en gång for mange år siden om sjøkrigsseglerne. Den har brent seg inn i minnet på meg, den behandlingen jeg fikk. Ja. Og der, når du snakket om gå i livbåt og sånn, blant annet, så var det, de fikk lønn bare kun 5 dager eller 10 dager eller et eller annet etter forlis. Ja. For dette da hadde det regnet ut at i forhold til system og sånn, så var ikke noen som overlevde, liksom. Ja. De som satt med regnskap og, ja. Så til deg så, det var jo folk som var eksempel på det ble funnet en måned, tror jeg, og enda mer. Altså, ja. Dette var vel litt hva det klarte å få med seg, og veier av vind og sånn. Så, ja. Men en del ble jo funnet etter veldig lang tid. Og, men jeg fikk ikke lønn for mer eller det, disse dager, første dagene. Da. Mm. Men nei, det er klart, havet er vel stort. Ja, det er jo jordkrommen, ja. Tror jeg er i mellom 6 og 9 meter bare på Jøsravatnet. Er det så mye, ja? Ja. Ja. Så du kan säga när du står in på vägen över mellan Tjej och Sörsea. Så kan inte du se hotell på Vassen, oavsett hur god kikat du har. Ja. Ja, du ser väl lite av det då. Ja. Du ser väl lite av det. Men jordkrommingen är flera meter, det kan hända lyge nog när jag säger 6 eller 9. Men den är flera meter bär på Jölsravatten. Ja. Ja. Så du... Det var nok en far. Det var en grunn til at de som skulle se noe før de båtene klatret opp i mastene opp i toppen. Ja, ja. Det så ikke røveren lenge før de hinne, så tog ned på dekk. Ja. Ja. Da var jeg haretida da. Ja, da. Ja, fy fakersten. Men du, det motorbåter du har din elsk på. Ja, det dunk-dunk motor og sånt så. Ja. Men allt är ju nog präglat av latskap och förfall. Ja, ja. Men segling har ikke du styrt så mycket med? Nej, jag prövde. Det var ett kryss upp emot vinden. Det är en mysterium. Ja, ja. Så jag hade ett råsegl på en snäcka jag hade. Ja. Jag är klar. Det går kryssa med ett råsegl. Ja. Ja, det gjorde jag. Kryss alltså skickade upp emot vinden med ett råsegl. Det sier ikke meg så mye, men... Nei, det er rett og slett det at krysser du rett, så... Ja, jeg skjønner du skal kunne klare å komme deg mot vinden, på et vis. Til og med imot vinden, da. Men ja. Da bør du ha en Bermuda-rigg, da med trekantsegler, og så en fokk fremme. Ja, ja. Så går det jo. Ja. Jeg var på fraktebåten, og vi gikk i Straumann inn mot Bergen, så kunne vi treffe seilbåten. Så gikk ifra kont. Til kant i zigzag mot oss i Straumann. Ja. Mot både, det heter jo Straumann, ja. På grunn av tidvatten. Ja. Mot både Straum og vind. Ja. Ja, det husker jeg. Og vi hadde jo fraktbåt, så gikk bare med 9 mils fart, så vi kunne jo slakke av for å... Det er bare teknikk enn meg. Jeg forlot mer eller mindre Mallorca på et seglbrett en gang i tiden. Og da, ja, da følte jeg meg liten, altså. Da, jeg var så oppslukt i det der. Først fikk jeg et seglbrett, men det var for sånn for de som kan da. Så da datte jeg jo bare av hele tiden, det gikk jo ikke. Men ja. Så fikk jeg et sånt amatørseglbrett, som var mye bredere og mye tjukkere. Ja, det flyter. Ja. Det flyter på en annen måte. Og da gikk det jo fint å segle, så lenge jeg hadde vind i seglet. Og jeg skulle jo prøve litt på dette der som du snakket om, og liksom prøve, og sånn, og prøve å få til å krysse litt sånt der. Men hva er jeg surret med der, sikkert litt bakfull, og plutselig så snur jeg meg, så ser jeg inn igjen, og da ser jeg hele stranden på 1,4 mil der inne. Ja. Jeg følte liksom jeg så kulturen av Mallorca og ja. Å fy faen, altså, fant jeg en liten taubete der, og rundt her, og begynte å svømme, og svømte, sikkert en halvtime. Ja. Og så jeg det nærmere ikke meg en gang. Og så ser jeg, plutselig begynner jeg å skjønne ned. Og sjøen var jo ikke blå lenger, det var jo svart under meg. Så jeg meg selv i siluetten nede fra, sånn heisommeropplegg. Ja, og da var jeg ganske faderlig kjapp opp igjen på brettet. Og så satt jeg der og lurte en halvtime, og tenkte, faen. Fikk ikke du segle opp igjen? Jo, men jeg får jo bare ifra. Å, faen. Hele veien. Så,
Men jaggu heldigvis han vakna til liv han som jeg var på tur med. Så han var borte og snakket med noen sånne redningsfolk der, og da kom de ut med sånne båt med sirene og lys på. Han har jo krysset med et enkelt segl, og skal jo være rutinert. I hvert fall mer eller meg. Det. Her har vi enda mer båthistorie. Jeg får høre det. Det kunne jo ha vært for alle dette her, både på land og fra fjellets topp til fjæresteinene, men dette var nå i båtmiljø. Ja. Han hadde vært litt uheldig og kanskje litt anger. Og et havari og mye rart inn i Bergen og rundt om. De levde hardt en del av disse folk. Ja, ja. Så liksom for å få lite grann trøst, så har han kjøpt seg et kjede og et kors. Ja, ja. Og disse andre båtkarene hadde jo fyrt inn i byen og rullet på den der skipperen der og båret han ombord. Og visste jo livshistorias, så han basen for sjøsbåtkarene i fjorden, han sette fingeren på dette der korset og spurte hva i helsike er det du har der. Nei, sa han. Det en av vår herre som har gitt meg et vink. Og da sa jeg sjøsbåtføreren, hadde det vært vår herre, så hadde det vinket til deg for lenge siden. Nå noe lignende da. En kjøforklaring etter et havari. Det var nå en litt over halv stor faktebåt, så hadde det gått rett i fjellet og rett ned. Og, og selvsagt temperert og kort vei til land, så det klarte seg. Ja, ja. Og så sjøforklaringen, ja, så dette kan jo hende være et møte før selve rettssalen, for jeg tror ikke det var noe i selve rettssalen det kunne si sånt, men det var i forbindelse med sjøforklaringen, ja. For last og sånt var jo på havets bunn. Det var jo ikke alltid det var svarte penger, sånt, så det var i vi og litt fisk og sånt, så det var jo mat og landbruksutstyr og alt dette der, så det var jo lastet for sikkerhet i det, så litt større båtene, alt store og større. Og i forbindelse med kjøforklaringen, så begynte jo de å bable om at de hadde, de sa jo da til skipperne og de ansvarlige at det var jo uansvarlig åtferd, og ja, det var nok ikke noe sånn særlig, de hadde, om de hadde drukket, ja, de hadde tatt seg en dram for kulden. Og så var det lei, men de er babbel, og da sa jo ordstyreren da at dette kan jo ikke stemme. De må jo være overstadig beruset for å klare dette. Og ikke selv om de gikk i fjellet rett ned, så vet ikke de en gang da hva det var som skjedde. Det kan jo ikke stemme at det var snakk om en dram for kulden. Ja, men du skjønner, det har vært jo kaldere og kaldere. Så da var det. Jeg var sikkert bare den forklaringen eller Helge Ingstad kapteinen de hadde ikke noe jeg hadde ikke drammen å kjøle på heller en gang så Helge Ingstad så, jeg kjenner han som gikk ned for Bergen for noen år siden, den her militære krysseren han dundret og var det Helge Ingstad han hette? Var ikke det? Ja, jeg tror det var det de fine hendene ja, mener det da var sysselmann på Svalbard. Det var ikke han som skrev «Pelskjegerlivet». Gjære. Det stemmer. Var indianer i flere år. Det var han også. Jeg har lest ene boka, da han var borte med innlands-inuitene, borte i Kanada. Karibu, ja. Indianerne. Ja. De var nomader, de. Det var det, og levde helt etter gamle. De fikk et fly inn en gang i året, cirka, så de bytta litt pels og mot kule og krøtt og salt, kanskje. Ja. Men ellers så levde de helt sånn som de har gjort i århundrevis. Ja, det viktigste så de hadde, det var vel i grunn salt. Ja, det var, men for et lykkelig folk, det var, det skildret han jo. Det var mye glede og smil og latter, og ja. Det kavet ikke seg opp så mye. Der er et par forfattere som skriver mjukere prosastil i fortellingene sine eller vanlige forfattere.
För det är ett par sådana hobbyförfattare, alltså yngsta, som skriver mjukare och mer fängande prosastil i förtällningarna sin. Så du kan läsa Hamsun och alla det sådär, och de skriver självsagt som flinke författare, men de har en hare stil. Det är yrke där. Advokaten Ingsta, han skriver fjörande lätt prosastil i förtällningarna sina, och Erik By. Ja. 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 Så finner du en bok från Erik By, så någon rest runt som hobo bort i eller lång järnbaneslusk bort i staten, så är det en skrivestil som är väldigt, väldigt behaglig och mjuk i, ja, i förhåll till Hamsun och den gängen så var proff. Men Helge Ingstad, jag hörde faktiskt på lydbok den här vad heter det nu, sån uppsummerings på slutet av livet så skrev väldigt många en ja, fortelling om allt, skildringer hele livet på en måte. Jeg husker ikke hva ordet er. Men da var det med der at faren Ass var veldig opptatt av dette, hvordan han skildret og fortalte. Og de håpte han skulle komme hjem lenge, men han var jo veldig mange år i Kanada. Ja, ja. Og da i brevet så skrev faren også til han at det er viktig å skrive ned og skildre godt og holde det ikke igjen, men ta heller i, liksom, skrev han. Ja. For å få deg en god fortellerevn, da, at det skal bli spennende å lese. Men utdannelsen hans, den hilt seg, den det var ikke omtrent en flyger eller andre yrker, da de må ha så og så mange yrkestimer for å være sertifiserte. Ja. Det gjaldt ikke for en advokat. Nej. Han kunde komma igen här efter lång tid och ta jobben som sysselman. Så du måste vara ja, jurist för att ta. Ja, ja, ja. Det är en slags fylkesman ämbel. Ja, ja. Ja, men jag tror han hade något bragda uppe där också, till och med imponerade russarna. Russarna ja, hade ju en stor biografi, heter det, visst är det? Ja, det biografien om Helge Ingstad. Biografi, ja. Ja. Du... Men då är det, för det var borta, ryssarna hade ju några stora lejrar. De hade drev ju två stora gruvor där. Ja, no. Och de var bent fram imponert, och de var ju några hardföra jävla. Men han sysselmannen hade kommit sig över och över de fjällen i där vägen och borta där. Jag vet inte hur många veckor de brukte. Men där blev lagen en stor fest för dig. Det var nej, en bra man tror jag. Ja, ja, ja. Det är klart då. Det är klart då han hade tuffing. Barentsburg för exempel, det är ju en flott strukturerad by. Delvis i förfall nu. Ja. Det var... Har du varit här uppe? Nej, jag har inte det. Ja. Jag snackade med, vi är lite på kanten. Jag snackade med ja, en fiskar utifrån kysten här, får jag säga. Men han fortalte det på en fest som satt och sa, ja, det är gott, en äldre kar. Nej, jag har prövat damer från hela världen. Yeah. Från Singapore och Sydamerika och Frankrike, alla Amerika. Och det var... Men det som gav mest intryck, det var uppe på Grönland. Det var en helt speciell ein när de drog av sig dessa selskinsbuksene där uppe. Ja, tänk dig, det är du. Ja, det är inte något gårdtext. Och så den luktar säkert värre av neopren. Tänk dig en våtdrag. En sommarsdag. På en glåhet i kajk, hur det luktar. Jag sa en gång att jag anbefalar ditt arabdrakta medan de är i havet. Ja. Luktar ju förfärdligt. Då kan du tänka dig halvröte sälskinn. Ja. Men Grönland är ju en speciell plats. Det är inte det där jag säger att det är så pass mycket inavlat att hvis du kommer på besök så riskerar du att ta sängeplatsen till husman. Ja, det kan hända. Ja, då det är för att få in nya. Ja, du snackat om om biografi du. Ja. Det må du skrive også, ja. Nei, du vet ikke at du skriver nett før du skal døde. Da har jeg prøvd for flere ganger, men det døde jeg jo aldri, så det ble jo bare for å sette. Men det var på et postbud i ytre strøk, så
så sa han att det var lite rart då, så var en stor utbetalning på trygda och allt på ett tun, och syns det var så rart för belasta folk då i på generationer, och annan kvar gång hon var där så var hon bedd på väckelsemöte, och annan kvar gång hon var där så var hon bedd på fest. Jag körde rätt time och skrev ett dikt om det. Eller ett rim då. Ja. Staccato och hjälpalöst rim. Och las igen, och då så tänkte jag, däven, självbiografi tänkte jag. Då var det. Så det kan vi deklamera. Ja, få höra. Åt Herren. Ja. Lite sån förkvackla språk då. I en drankers ringeboli hörte såre hulk och stön. Men idag, och helt otrolig, lyder aftensang och bön. I ett kölskåp så förr var fyllt av öl och spekemat, finnes bara vegetarkost, perlebrus och flyndreflat. I en kitar där en ofte såg igen sin egen mat, flyter fina faste lurka, fargebrun som servelat. Jo, i en drankas ringebolig går det nu för tiden bra, men blir det timer eller dagar? Amen, halleluja. Det var helt fantastiskt bra. I en drankas armebolig. Ringebolig, ja. Så kan vi ta ett lite längre rim, så jag släpper blå. Ja. Jag har lite visna fingrar idag, det är måndag. Ja. Har inte nog fuktighet till att släka på. Och där är jag också dokumentar då. Ja. Där är det om en drankas ringebolig, en dokumentar. Ja, men det är här historien så otroligt mycket bra. Ja. Och alla vet ju det att en salto är en salto, och en salto mortal, det är dödssalto. Jag vet inte, jag fan nog. Mortal. Ja. Rigor mortis, mortal, latin. Latin, ja. Döden. Stivet. Och det är kallt bara dokumentar, detta dikt, men kallt det först, och det får det väl stå vi är, så skriver vagina mortale. Hennes ögne strömmar som anden i lysröd årblick vann. Hennes pust bärar duften av likfön på stranden, och hon har fått blod på tann. Hennes själ är som kylt bak ett gitter och krittvite tänder på rad. Hennes röst är som fuglekvitter i det sorglösa soleglad. Hon sankar sitt rav som en ilder, grässänker med en hemifrån fest. De ska få vin och se bilder, och så ska de smittas med pest. Han är en jagande sälgen från öre. Han har vribart lynne och är senevant. Han fortäller de lögner hon helst vill höra. I lyger inte i, det är sant. Hans kvinnor är strödd som tärning för hunden, frodige vackre som allt utav sorm. För han är en indalig satan av onden, munglar kun hoven och horn. Når to slika änglar möter varandra, och skritts upp och bakrust ska nytes i lag. Då dyrker sin kärlighet ingen kan klandra, den kompletta idyll om kun för en dag. Det är ju fantastiskt bra. Vi har ju den. Ja. Jag hade en mycket, mycket enklare med när du var in på vagina. Vad är du forskjellen på en vagina för och efter sex? Nej. För så är det som en ny utsprotten rose med duften av lavendel. Mm. Mens etterpå har du sett en bulldog äta majonnäs. Ja. Den är grej. Uff. Jag var lite mer vulgär. Ja, men inte sanna, det är inte fällar och hörs ut. Ja, jag ser vi att det är på länge och väl nu. Det spörs om vi börjar närma oss och runda av. Ja. För denna gång, det spörs om jag inte anar det till att du kanske må komma igen en gång i Tia. Jo. Ja. Men har du något du känner på sån här på, ska vi ta något till slut? Har du, Nej, jag ser nu har vi tvingat på nyhetssändningarna, nu är det ju tragedierna så fänga publikum här, och så står helt på sig statsmakta bak en 2-3 talarstolar och ska fortälla oss allt vi önskar att höra.
Ja, ja. Og vi forstår faen ingenting etterpå. Ja. Så da fant jeg fram et resonemang som jeg skrev ned for flere tider siden, at en debatterende politiker, det er så Loch Ness monster, det kan være noe der, men vi får sikkert aldri vite det. og offentlig økonomi er like skummelt, så blir ikke æringa trimmer meg opp i det, at når dundra går på alle jævlige, så er tett for å skje seg. en nydelig sammenligning. Og da hadde jeg også skrevet i samme drag at heldigvis med politikere så sier jeg selv at det er på langt nær alle det har vært folk. Det er ikke sånn som er Finn Gustafsson og Kåre Willoch. Nei. Det var klarere tid da. Einar Førde var en god mann, var ikke han? Fy faen, han var intelligent. Han var på nivå med Willoch og hans SF Finn Gustafsson. Har du sett videoklippet da han gjør narr av Willoch når jeg ser? De sitter i et TV, det var et studio. Nå. No. Ok, jeg skal vise deg til deg etterpå. Men hvis du søker på YouTube, og for deg som hører på, søk Einar Førde, og så er det et TV-debatt med Gro Harlem Brundtland og Kåre Willoch, og ja, det er helt fantastisk. Mm. Veldig kort og veldig bra. Ja, veldig bra. Nå har vi reklamert litt for han også. Ja, nei, men dette her var, ja, det er ikke ofte jeg har sagt så lite og ledd så mye. Ok. Takk og amen. Ja, takk og amen. Da vært det ikke bedre. Nei da, hvis det ikke er neste gang. Det er spørsmålet om ikke du skal få komme igjen om et års tid eller et eller annet sånt. Hvis vi lever enda begge to. Ja, ja. Ja, ja. Lev og levere. Ja. Yeah. Nei, men med dette så tror jeg ønsker folk en riktig god helg. Så ta vel deg igjen langs med. Hva er fantastisk flott t-skjorte du hadde. Nei, men da gjelder jo det at du er jo forferdelig utilfreds av alkoholfritt øl. Ja, ja. Det er jo det da. Jeg får høyverka deg. Ja, nå var jeg så på en nyttårsfeiring at de ga meg klaustaler oppe i glas og jeg skrutte over. Da blir jeg aldri glemt. Nei, da blir jeg ikke glemt. For det samme gjengen er festet med hver nyttårsaft. Og det er repetering. Men det var vel en i beste mening. Jeg også skulle hatt noe sånne engler med meg av og til. Nei, forferdelig gjort. Det var gjort på pur dæv. Ok. Nei, men ja. Riktig god helg. Tusen takk for at du ville være med oss her i dag. God helg til alle.